Hemostasen er del 2 om blodet. Hemostasen er kroppens system for å stoppe blødninger ved skade på veggen i blodårene. Hemostasen består av en rekke forskjellige prosesser og reaksjoner, som til sammen tetter igjen åpningen blodet lekker ut av hvis det er en skade. Når det oppstår en karskade, startes en kaskade av prosesser og reaksjoner som alle bidrar til først å tette igjen, og så på litt lengre sikt reparere defekten. Denne kaskaden deles inn i tre deler, som i all hovedsak skjer i denne rekkefølgen. Primær hemostase, det er sammentrekning av blodkaret og redusert blodgjennomstrømning, og dannelse av plateplugg, slik at hullet tettes. Den sekundære hemostasen, eller selve koagulasjonen. Og så er det tredje trinn, fibrinolysen. Det er nedbrytning av koagulet som er dannet etter at karveggen er reparert, og gjenopprettelse av normal blodstrøm. Så går vi gjennom hvert enkelt trinn noe mer. Karkontraksjonen, der de små karene trekker seg sammen for å hindre blodtap. Platepluggdannelse, trombocytten aktiveres og blir klissete på overflaten og klumper seg sammen for å danne en propp som kan tette hullet i karveggen. Også altså koagulasjonen, og der er det en del koagulasjonsfaktorer som sirkulerer som inaktive proteiner i blodbanen og aktiveres blant annet av platepluggdannelsen. Dersom en eller flere av disse mekanismene ikke virker godt nok, kan det oppstå store blødninger. Er mekanismene derimot overaktive, kan det dannes blodpropper som blokkerer blodkarene uten at det foreligger noen karskade. Og som sagt, når karskaden er reparert, løses koagulet opp, og prosessen kalles da fibrinolyse. Dannelse av en plateplugg, eller en trombocyttplugg. Ved karskade avdekkes kollagenlaget under endotelcellene. Endotelcellene er de cellene som utgjør veggen i blodårene. Kollagenet frigjør signalmolekyler, bl.a. tromboksan A2 og ADP, slik at disse kommer ut i blodbanen. Når disse kommer ut i blodbanen, aktiveres trombocytene slik at de da blir klissete og klebelige på overflaten og da klumper seg sammen, og det dannes en propp som da kan tette hullet i karveggen. Regulering av trombocytaktiveringen er viktig. Dette for å hemme platepluggdannelse i uskadet vev. For at ikke trombocytaktiveringen skal bli altfor omfattende, frigjøres et signalmolekyl, kalles prostacyklin, fra uskadede endotelceller bortenfor skadestedet. Prostacyklinet hemmer på denne måten blodplatene i å bli klebelige, slik at de ikke klumper seg sammen i større grad enn det som er nødvendig for å tette hullet i den skadede åreveggen.